begynte å lage tønne cirka da jeg var 12 år gammel. Så da var det å begynne å øve seg å sette opp tønner. Og det er ikke så enkelt når du skal sette opp en stor tønne når du er 12 år gammel. Vi var fire brød. Så det var jo jeg og eldste bror min da som begynte først. Og når vi kom noe skikkelig i gang da, så hadde vi jo en sånn liten kapestri om hvem som klarte å lage mest tønne på en dag. Hver vår da, så var det mye stavaskjering. Og da måtte vi være med nesten så snart vi var store nok til det og sette opp tønnestav. Så da var det mye arbeid for både store og små. Vi lagde jo tønne, nær sagt, alle plasser før. Hvert eneste Sjøbu og Naust, så var det tønneproduksjon. Tønna gikk jo først og fremst til salta sild. Det er jo en tradisjonell bruken av tønna. Og i dag blir tønna brukt mest til salta torskerå, til kaviarproduksjon. Med tønneproduksjon har jo gått i bølgedaler. Lei fram i 2. verdenskrig og i 50-årene, og da var det store sildeventyret begynte å likeens da hadde svære behov for tretønne. Så her på Boga i Holmefjord ble det laget ca. 60 000 tønner for året til sildesalting. Nå er vi kommet ned i 3-4 tusen tønner til så godt til salting. Pluss at en lager en del til andre ting da. Så vi lager faktisk en del møbler i tønneform. Flere typer stoler og bord og forskjellige størrelser. Like en så lager vi jo kan du si, litt butikkinnredning eller til eksponering av varer i butikk. Her hos oss kan vi ta imot grupper av folk som kommer her for å se hvordan en tønne blir laget. Samtidig så kan de også få lov til å få seg et godt måltid mat. Vi lager tradisjonsmat av forskjellige slag og kan servere både varm mat og lunsj og det som folk har lyst på. Her er bakerovnen bak oss, og den bakerovnen, den ble til av en idé om at vi skulle utnytte samme skorstein som vi bruker når vi lager tønner til bakerovnen som vi baker brød i. Og det er blitt et av våre hovedprodukt her på tønnegarden. Jeg kan jo dokumentere at oldefar min på slutten på 1800-tallet drev med tønne. Tønner vakte oppbevaring av det meste. Du kan jo si korn og sirup og sukker og mjøl. Så det var jo emballasje, og voldsomt god emballasje for det meste. Og nå er det jo plasten som overtaker en god del, men jeg ser jo da at treet har egenskaper som ikke plasten har.